Nå det sommer, bare klapp, klapp I hengeren, og hvis det føler deg litt slapp, slapp Bit hengeren, sammen for det hit som happ, happ På strengeren, der det sol og du blir brun og varm og fin Her endelig tida på året da tungsen og hørpynt I bort Og så hører jeg noen som snakker over sidetomma, og så sier de, Jesus hang ikke på korset, Jesus gikk ikke opp til farsen, han gifta seg han. Ja. De sier det I en bok som heter Vinci, koden. Og koden heter han, og der var det Magdalena, og ekteskap, og unge og alt. Yes. Jeg skjønner ingenting lenger når Way jeg hører. Way to go, Jesus. Ja, men lel, jeg blir litt forvirret av dere der, altså. Ja, men det mye som en kan bli forvirret av, selv. Ja, det Tom Gandhi, for eksempel. Han med brillene og lakene, ja. Lendeklede Odin. Lendeklede Odin, ja. Når han var ung, vet du Ja Så gikk han på danseskole Nei Jo Nei Jo Nei Jo